sitter jeg på Ørskogfjellet her fortsatt, og sist søndag så var jeg inn, ikke så langt unna her, på Ørsta, og forkynte i Nytt på Nytt Livssenter. Og da tenkte jeg at du skulle få se et lite klipp derifra nå, og jeg tror, og jeg ber at du skal bli velsignet, så bare følg med. Og så en ting til. Det også på onsdag så kommer jeg til å være på Bønnehuset i Vikebukt og forkynne klokken 6 på kvelden, og du også hjertelig velkommen der. Så ta imot det klippet her nå. Så bra å se dere. Det er godt å være her, det er godt å være i Ørsta. Og jeg bare tenkte på vei inn her, så så jeg meg rundt. Jeg må bare si at jeg så rundt meg, og når jeg tenkte på og så på hva Gud har skapt, så tenkte jeg at Gud, han er god. Han er ikke bare litt god, han er veldig god. Og når jeg ser på dere også nå, så får jeg det stadfestet at Gud, han er god. Gud er god. Hele tiden. Ikke si å be om musken. Priset være Herre. For dere som ikke skjønte det. Ja da, det er bra, vet du. Jeg heter altså Mikkel, og jeg bor i Oslo, i hvert fall litt. Jeg er noen dager hjemme hver måned, i hvert fall, lite grann. Ellers er jeg mye rundt omkring. Og grunnen til at jeg er rundt omkring, det er fordi jeg har fått møte Jesus. Jeg har ikke bare fått høre om han, men jeg har fått et personlig møte med han. Han har forandret mitt liv. Jeg mener, det som var umulig for mennesker. Jeg var syk i 3 år. Ingen lege klarte å hjelpe meg. Jeg gikk fra den ene til den andre, og så videre. Når ikke vanlig lege kunne hjelpe meg, så prøvde jeg alternativ medisin, og når ikke det hjalp, så gikk jeg videre til en healer og ble heller ikke frisk. Jeg prøvde hinduisme og buddhismer og masse forskjellige ismer. Ingenting hjalp. Men så var det noen som kom med denne boken her. Noen kom med en bibel, slo den i bordet og sa at det her er sannheten. Tro på det her, så vil du bli frisk. Og jeg må innrømme at det første jeg tenkte, at disse her, de er gale. De er gærne, altså. For jeg hadde konfirmert meg for å få penger. Ja, alle vennene mine gjorde det, så det måtte man jo bare gjøre. Det er jo sånn i samfunnet i dag at det er en del ting man bare gjør, og en del ting man ikke gjør. Og jeg tenkte at jeg får jo bare gjøre det. Ikke var jeg jo døpt heller, så jeg måtte jo få litt vann på hodet først også. Kunne egentlig like godt ha tatt med sjampoen og vasket håret, tror jeg. For det betydde ingenting for meg, det var ingenting jeg la i det. Men når jeg fikk høre om Jesus, så ble jeg nysgjerrig. Og jeg tror at det er mange der ute, når de bare noen forteller dem om Jesus, så vekker det en nysgjerrighet. Og den nysgjerrigheten begynte å gjøre at jeg begynte å søke Jesus. For første gang så åpnet jeg Bibelen selv. Og når jeg begynte å åpne den, så tenkte jeg at, wow! Enten så er dette et eventyr, et veldig bra eventyr. Eller så er det sannhet. Enten så er det en stor løgn, eller så er det sannhet. Og jeg leste om hvordan det står at Jesus sier at de som tror på meg skal gjøre de samme gjerninger. De samme gjerninger. Og jeg hadde lest om Jesus som gjorde vann til vin. Han helbredet de syke, han vekket opp de døde, han kastet ut demoner. Og det var hans hverdag. Han hadde en person i relasjon til Faderen, til Gud, han som har skapt alle ting, og tenkte, hvis det her er sant, hvis jeg kan få oppleve det personlig, så er ikke det den religionen eller det tørre jeg har hørt om, eller fått se før, men det er dette et liv, og det er en relasjon, og jeg tenkte, hvis det her er sant, så vil jeg ha det. Så jeg bestemte meg for å gi det en sjanse, så jeg begynte å lese mer, og jo mer jeg leste, jo mer nysgjerrig ble jeg. Og jeg begynte å påkalle Jesu navn. Og når jeg påkalte Jesu navn, så fikk jeg oppleve det som står. At hver den som påkaller Herrens navn, han skal bli frelst. Og det holdt for 2000 år siden, og det holder i dag. Det holdt i Israel, og det holder på Ørsta. Det holder i Norge, og det holder til verdens ende. For et budskap! For et liv! Jeg mener, det er jo skandaløst. For en god Gud. Han kan vi få møte.
Han kan vi få kjenne. Han kan vi ha en personlig relasjon til. Og når jeg vitner om Jesus, så vitner ikke om noe bare som jeg har fått høre om, men jeg vitner om mitt liv, hva han har gjort i mitt liv. Hvordan jeg har fått kjenne han. Hvordan jeg får lov å leve sammen med han. Vandre med han hver dag. Han er min kompis. Han er min venn. Han er alt for meg. Og jeg bare ser hvordan, etter hvert som jeg har lært han å kjenne, hvordan han får bli mer og mer og mer av mitt liv. Du vet, han ønsker ikke bare litt av vårt liv. Han ønsker alt. Han ønsker at vi skal komme til et punkt der vi sier, og det står i 1. Kongebok 20, kapittel 3, så står det, en ung konge som heter Ben-Hadad, han sier til en annen ung konge, en annen konge, og sier at det, han tvinger han til å overgi seg og alt han har til ham, og sier at hvis ikke så mister du livet. Så denne kongen sier til en annen ung konge at alt jeg er og alt jeg har, det er ditt, konge. Når han sier det til en ond konge, hvor mye mer skulle ikke vi si det til vår himmelske far? Han vil aldri tvinge oss sånn som denne kongen. Han sier ikke ellers så kommer jeg og slår deg ihjel. Men han ønsker at vi skal komme dit. At vi sier, far, alt jeg er og alt jeg har, det er ditt. Ikke som jeg vil, men som du vil. La din vilje skje. La ditt rike komme. Vet du hva? Da begynner det å skje ting. Og jeg har fått oppleve så mye, og det er et så spennende liv. Det er ikke et kjedelig, tørt liv. Jeg husker det var en kamerat av meg. Han ble frelst, og han fortalte meg, han kom til meg, og så sa han en dag at jeg har ikke ord. Livet var så kjedelig før. Men nå når jeg plutselig, Gud har åpnet mine øynene, så jeg får se virkeligheten sånn som det egentlig er, så er det så spennende. Det er som å leve i et eventyr. Det er en helt ny livsstil som han kaller oss til. Det er et helt nytt liv som vi kan få lov å leve. Og når vi først er i 1. Kongebok, vet du, så kan vi også se, så står det jo om Elia. Han var på Karmelsberg, vet du. Og så var det mange andre. De andre var mye flere. Og sånn tror jeg ofte vi kan oppleve det. Det ble snakket om forfølgelse her i dag. Og du kan oppleve at kanskje folk er imot deg. Du blir latterliggjort. Jeg har blitt latterliggjort. Folk motarbeider deg. Jeg har blitt motarbeidet. Og du kanskje opplever at de som er andre er mye flere. Det opplevde Elia. Og sier han, så utfordrer han alle Baals profeten og sier at dere kan påkalle deres Gud. Så vil jeg påkalle min Gud. Og den Gud som svarer med ild, han er Gud. Og jeg elsker det. Jeg husker jeg var, det er så mange historier som jeg kunne tatt opp. Man ser det som sånne kortfilmer her i det jeg tenker på det. For å ta en historie, så var jeg var på vei hjem en sen kveld. Kom innom en bensinstasjon. Jeg gikk rundt med en sånn svær plakat som det står Give your life to Jesus. Det er veldig gøy å gå med sånn plakat for deg som ikke har prøvd det. Så er det å anbefale. For da opplever du så mye spennende. Så jeg kommer inn på denne bensinstasjonen. Det er vel over midnatt. Der er det masse biler som står parkert. De er jo, de har med høy musikk. Masse ungdommer som samles der om kvelden. Og så ser de meg, vet du, kommer alene med denne store plakaten som står Give your life to Jesus. Og du bare, plutselig så bare de blir helt stille, ikke sant, når de får øye på meg. Og det er bare sånn, du vet at det er stille før stormen. Helt stille, ikke en lyd. Og plutselig så bryter det løs, vet du, banneord, og de ler. Og de spotter. Så jeg går bort til dem, og så venter jeg de til de er ferdige med å styre og ståke, liksom, og hyle og... Og det var sånn som Elia, han ventet til de andre hadde liksom bråket ferdig. Og så tenkte jeg, nå er det min tur. Så jeg forkynte dem klart evangeliet, og det står det, vet du, at jeg skammer meg ikke over evangeliet.
Vi skammer oss ikke over budskapet om Jesus Kristus. Om Guds kjærlighet. Hvorfor det? For det er en kraftig frelse, sier Paulus. For hver den som tror. Og troen den kommer av forkynnelsen. Så jeg forkynte budskapet om Jesus. Og så sier han enig om du har ikke noe bevis. Jeg elsker når de sier det. Du er beviser selv. Så jeg sier, er det noen av dere som er syke? Er det noen som har skadet? Sier han ene, jeg har skade i ryggen, sier han. Hvordan det liksom? Så sier jeg at, la meg få legge hendene på deg. Så vil Gud komme og gjøre deg frisk som et bevis på at jeg snakker sant. Er det rett, ja. Og så får jeg jo, han ler, han sier at jeg tror ikke på det her, men kan godt prøve liksom. Og så står det en gjeng, en ring med ungdommer der, og så får jeg legge hendene på han. Og så ser du plutselig at uttrykket i ansiktet hans forandrer seg helt. Og det ser de andre, så en av de sier liksom, en av de andre sier, det funker vel ikke vel? Og han sier, jo. Og så sier han, det er akkurat sånn, det kjennes ut, det er bare noen som blir dratt ut av ryggen min. Og nå har Gud rørt over han, så vil plutselig så, ingen som sier noen stygge ord lenger. Det er ingen som ler lenger, plutselig alle blir som søndagsskolebarn. Alle vil bli bedt for. Alle vil høre om Jesus. Alle er plutselig åpne. Vi tror på en Gud som er levende. Vi tror på en Gud som svarer når vi påkaller han. Vi tror på en Gud som kan forandre. Han som har skapt alle ting. Og han er her for deg i kveld. Han er her for å røre ved deg uansett hva du går igjennom. Uansett hva du sliter med, så er Gud stor nok. Jeg var syk. Gud helbredet meg. Sånn. 3 år var jeg syk. Det tok Gud 3 sekunder å gjøre meg frisk. Han kan. For Gud er alle ting mulig. Og det er ikke noe som er for stort for han. Det er ikke noe som er for lite til at han bryr seg. Han er Gud. Han er god. Og han er levende. Han kan du få lov å møte i kveld. Om du ikke kjenner han, så kan du få lov å bli kjent med han. Og det er så enkelt at du påkaller hans navn. Du bestemmer deg for å tro på han og det han har gjort. Han tok all vår synd. Hver eneste feiltrinn, hver eneste feile setning du har sagt, alt det du har tenkt som er galt, det som du har gjort, det tok Jesus på seg selv på korset. Og så ble han naglet der. Han hang der blødende. Han hang der lidende. Han bar din smerte. Han bar dine plager. Og når han hang der, så han deg her i dag. Han så deg. Han ser deg. Og han elsker deg. Han er ufattelig glad i deg. Ja, da fikk du se en lite klipp fra Ørsta sist søndag på Nytt Livssenter, hvor jeg forkynte. Og jeg kommer til å være der samme tid, samme sted, også søndagen som kommer 25. mars. Og du er selvfølgelig hjertelig velkommen hvis du er i området. Ellers vær med og be for oss. Så Gud velsigne deg, ha en strålende dag, og forvent gode ting ifra Gud. Gled deg i han. Gled deg og hvil i han. For han elsker deg. Og han har en god plan for deg. En stor plan. Da setter jeg med det over til studio i Drøbak, og Eivind Stø Johansen.